Når du skal begynne å bruke kunnskapen om vata, pitta og kapha og ayurveda i kostholdet ditt, så er beste måten å starte på det å spise i henhold til hvilken ubalanse du føler i sinn og kropp. Dette er Halvard Reiso fra Marishi Ayurved Produkter med den fjerde videoen i serien vår om praktisk bruk av ayurveda. Denne videoen handler om å spise de riktige tingene. Og hvis du har et noenlunde balansert kosthold, så kan du bruke ayurveda til å justere kostholdet i henhold til ubalanser og plager du føler i hverdagen. Så hvis du er urolig, har luft i magen, har lette smerter som flytter seg rundt i kroppen, konsentrasjonsvansker, så er det stor sjanse for at vata er litt ute av balanse. Og da er det veldig viktig å spise næringsrik, varm mat med nok væske og olje i, unngå tørr mat og unngå spesielt rå mat og salat. Så bør du være forsiktig med grønnsaker som gir luft i magen, sånn som brokkoli, blomkål, kål og erter. Og være forsiktig med å spise for mye proteiner, for dette er en stor sjanse for at du ikke klarer å fordøye det så godt. Hvis du har mye syre i kroppen, har en tendens til å få betennelser, er veldig varm av hetetokter, svetter mye, eller du føler deg generelt irritabel, så er det en stor sjanse for at du har litt mye pitta i systemet. Da er det viktig å være forsiktig med sur mat, som for eksempel eddik, ketchup, men også sur frukt og tomater og paprika. Det andre du skal være forsiktig med, det er veldig sterk mat, spesielt chili og cayennepepper. Men sånn sterk mat med ingefær og svart pepper, det går greit i moderasjon. Hvis du har mye slim i luftveiene, slim i tarmene, føler deg generelt litt tung, dorsk og nedfor, så er det en stor sjanse for at du har litt mye kapha i systemet. Da er det viktig å spise varm, lett fordøyelig mat med litt krydder i. Du bør ikke ha for mye olje, og du bør unngå melkeprodukter, spesielt kald melk, ost, surmelk og yoghurt. Og så er det veldig bra for deg å spise kokte, dampete eller steikte grønnsaker, og bruke krydder som ingefær, svart pepper og gurkemeie i maten. Doshaene, eller vata, pitta, kapha, er halve historien når det gjelder mat. Den andre siden av saken er om du har mye slaggstoffer, eller ama som det kalles i ayurveda, og hvor sterk fordøyelseskraften din er. Hvis du har mye slaggstoffer, så hjelper det lite å tenke på mat for vata, pitta og kapha. Fordi at det du først og fremst trenger å tenke på, det er at du klarer å fordøye den maten du spiser. Har du mye slaggstoffer, så bør du unngå melkeprodukter, spesielt kald melk, yoghurt og ost. Og så bør du være forsiktig med brødmat, spesielt siktet hvete. Du bør spise og drikke fortrinnsvis varme ting, grønnsakssupper er veldig bra, og unngå å spise tung mat om kvelden. Beste kveldsmåltidet det er grønnsakssuppe, og det bør ikke spises etter klokken 8 om kvelden. En effektiv måte å rense kroppen på og styrke fordøyelseskraften, det er å ta en dag i uken med kun flytende føde, og der du drikker varmt vann eller varm urtete. Kitcheri, som det er laget puré av, er veldig bra i dette henseende. Når du gir fordøyelsen en pause på denne måten, så vil den begynne å fordøye de slaggstoffene som har bygget seg opp i kroppen din. Det var det vi hadde i denne videoen om hva du bør spise i henhold til ayurveda. Men hvis du vil lære litt mer, så har vi laget en gratis e-bok som har en oversikt over mat for vata, pitta og kapha. Den kan du laste ned hvis du trykker på knappen under denne videoen. På den siden du kommer til, så er det også en link til en oppskrift på kitcheri, og så er det en link til et spørreskjema som kan gi deg en indikasjon på om du er mest dominert av vata, pitta eller kapha. Disse spørreskjemaene kan imidlertid være litt misvisende, så det er best å gå etter symptomer. Den aller beste løsningen er imidlertid å ta en ayurvedisk helsekonsultasjon. Du er vanligvis dominert av mer enn én dosha, og når du tar en helsekonsultasjon, så vil vår ayurvediske terapeut Shruti Bhatia gi deg en kostholdsliste som både tar hensyn til dosha, altså til vata, pitta, kapha, og tar hensyn til hvor sterk fordøyelseskraften din er, og hvor mye slaggstoffer du har. På siden du kommer til med å trykke på knappen under denne videoen, så er det også en link til informasjon og bestilling for konsultasjoner. Så jeg vil absolutt anbefale deg å vurdere det. Så det var det vi hadde for i dag. Takker for oppmerksomheten. Mitt navn er Halvard Reiso fra Marishi Ayurved Produkter. Så ønsker jeg deg en flott dag videre.